Da skal vi vise hvordan vi bruker en CAT 301-8, og det er en 2-tons maskin. Når du skal leie den, så er det maskinen sånn. Det er med hydraulisk-pusskuffe, og det er med smalskuffe, og en graveskuffe. Så da går vi inn for å se hvordan vi skal starte maskinen. Den her er nøkkelfri, så det du gjør er å vri den ytterste bryteren. Da gjør du en pip, la den stå litt grann, som får gløde seg, og det gjør den automatisk selv. Og så trykker du den midterste knappen. Da starter maskinen. Det som er viktig når du starter, er at det venstre armlenet må stå oppe. Venstre armlen må stå oppe. Jeg presiserer, for det er den feilen de aller fleste gjør. Får ikke start fordi den ikke er oppe. Den må stå oppe. Når vi skal kjøre hydraulikk, så tar vi den ned.